Oh. Her står det, dette er så flott. Dette var altså Klassekampen, som er en avis som jeg setter stor pris på. Men allikevel, her står det. Et glassperrespill er et orkestersykehus av Olav Anton Thommessen. Bilde. Hør på dette. En av Norges fremste nålevende kompromisser. Er ikke det storartet? Det er så sant som det er sagt. Så det har jeg blåst opp på mitt kontor. Det står på inngangen. Jeg er en av Norges, hva står det her, fremste nålevende kompromisser. Er ikke det gripende? De har skjønt mer enn de aner. Det er mitt liv i et nøtteskall. Det kommer ikke lenger enn det. Skal vi bla videre? Ja. Jo. Her er det. Møtemenn. Ung mann. Som håper å gi verden nye uttrykk i musikk. Det er jo veldig sterkt, Men det er han klart. nei. Se, der ser du ganske fornøyd ut på bildet. Ja, men det er jo Jeg er ikke fornøyd, det er bare bildet. Ung var jeg en En gang, gang og og en gang ensom dro dro jeg. Ung var eg fordom eg einsam han for. Vegvill då eg vart. Rik eg tyktest då eg råka einkvann. Mann manns gaman. Hvor vakkert norsk kan være. Altså, hvor utrolig rik dette trange lille språket vårt er. Turkar toll, som i tune stend, snøyd for bork og bar. Så er kvar mann som kjærleik vantar. Kvi skal han lenge leva. Hvor fornuftig Odin er, altså. Dette er jo Odins bergpreken. Og hvis jeg sammenligner dette med vår venn Jesus' bergpreken, da foretrekker jeg dette til tusen. Fordi at han her, han Odin, Nodin som vi kaller han, erkjenner at mennesket ikke er dette praktfulle vesenet som elsker sine neste. Han erkjenner at mennesker er stort sett misunnelige, slemme og hatefulle. Og problemet er, hvordan skal vi håndtere det? Grunne sjøar og grunne sandar, det er grunt i hugen jo mange. Du ingenstad alle jamkloke finn, allstad er det båeslagi. Junidar bare hadde som idé at hun hadde lyst til å resitere Håvamål til klaverakompetivar. Og så ringte hun meg, og jeg kjenner jo til Håkon Esbø, og jeg syntes at den ideen var så absurd og så vanvittig at jeg sa ja, det er virkelig. Jeg mener at dette diktet her burde jo, hvis man skal bruke noe, så burde det jo være 16 horn og 12 slagverkere med kjetting, ikke sant? Det burde jo være det, men med klaver. Men så tenkte jeg, ikke sant, at han Håkon Esbø er temmelig formidabel, så han kan jo nesten overgå den besetningen der. Hvis jeg sier, finn frem den platen som moren din kom og var sint for at du hadde kjøpt. Yes! Ja, det er lett gjort. Det er to plater egentlig. Disse var de aller første platene jeg kjøpte personlig. Og disse, det var egentlig alle disse her, men den som utløste det hele var denne. Den. Min mor var veldig rar på den måten at hun ikke likte støv. Og hun likte ikke at vi trengte masse ting, for at vi flyttet jo hele tiden, så hun hadde ikke lyst til at vi skulle få med oss masse ting. Og så kjøpte jeg da sånne Beethoven-symfonier. Det var altså denne boksen her. Denne boksen her. Den. Og det er originalboksen.
så såg hon att jag hade köpt den och så ser hon liksom, vi har ju en bit av en symfoni, en sån gammal 78-platta. Så jag menar, detta här är ju på LP och där allesammans. Så varför tränger du allesammans? Hon sa, heard one, heard them all, skrek hon. Det är akkurat lika dumt sagt som att vi har bara ett öre. Här drejer sig om öre. Vi väntar på att något ska ske genom öre. Porten öppnar inover. För det som ni vet så lockar hodet sig för allvar när man blir 32 mellan 30. Alltså när man är ett barn så har man då sån blöt här på hodet, ikke sant? Och så lockar det sig. Det är den första porten som lockar sig. Och den sista porten som lockar sig och det är en järndörr. Och du kommer till att höra det plötsligt en dag när det är sån 32 så kommer du att höra dum. Och man kommer inte något mer in. Och då är det som är där, det är det man har att jobba med. Och därför är det viktigt att stappa så mycket in som överhuvudet möjligt. Och beställer man helst i utlandet för att få ända mer in så får du det göra det. Och vi fick alltså kompositionsutdannelsen först i Norge 1980. Och det är ju ganska rystna, så jag tror att Uganda har haft en motorsjonsminister. Så vi är på en måte Europas ville väst, eller ville nord alltså. Så det är sant att vi har fått vår första konserthus i 1977, ikke sant? Jag menar, det är vanvittigt, och vi har ändå inte ett operahus, ikke sant? Men det är ganska stärkt, egentligen. Så jag har haft problem med att finna en kompositionsutdannelse. Och så fick jag katalogen till Indiana University. Och så hade de den ordentliga upptagsprövningen 1,5 år efter upptag. Det är ju fruktligt generöst. Så jag kom där in. Och jag kom med min komposition, för det hade jag blivit att skriva när jag var 6 år gammal. Och den gamla läraren som jag hade som hette Bernard Haydn, han såg på min komposition och så sa han, what are these Neanderthal harmonies? Egentligen fann jag inte någon i samtidsmusik som jag hörte som jag likte. Och det är väldigt allvarligt. Det är kanske säkert något sånt som kanske någon har här, alltså att man inte finner en tillkoppling till sin egen tid. Det är mycket lättare att drömma sig bort till Mozart-arier och låta som man inte lever nu. Och akkurat på den tiden så fick skolan in komponisten Yannis Xenakis. Och vad han då gjorde var att han satt upp någon jättesvåra elektrostatiska högtalare. Och ut av dem ska vi då se vad som hände. Ut av dem kom detta. Bak dette maleriet her, så plutselig av, vi tar det ned, og her står det Xenakis, står det. Og det er skrevet med tusj av Xenakis selv, så det betyr at han har vært her, og det har han vært. Og da han kom hit i 1985, så var det vel en
Xenakis festival. Og da inviterte jeg ham hjem her, og så sa jeg til ham at han har betydd såpass mye for meg at han må signere mitt hjem. Denne musikken er så konkret, og den er så abstrakt samtidig. Jeg mener, det er sånn som å høre flytende arkitektur, og man virkelig føler at det er en sånn solid klanglegme. Man virkelig føler det som klangskulpturer som er skjøvet gjennom tiden. Litt nifst. Det er Nordisk råd. Her. Ja, se her, til og med Aftenposten. Nei. Arbeiderbladet, musikk, ingen skjønte det, ikke sant? Null eller en, ikke sant? De har disse forskjellige spørsmålene. De visste ikke det. Men alle på gaten kan jo ikke vite alt. Men her står det om meg, da. Hva står det om deg der? Norsk komponist og musikkforsker til verden. Født i 46, det er riktig. Første amanuensis ved Norges Musikkhøgskole i 77. Studert i USA, England, Polen og Nederland. Det er riktig. Han har festspillkomponist i Bergen 85. En rekke av hans verker ble fremført, blant annet Hermafroditten, det er riktig. Og Kongen gammel inn. En sånn fare for festspillene. Nei, fortsatt null. Hos Lene Løken og Per Jarle Hellevik. Så kommer. Har også skrevet sonater for fiolin og pianoforte og korverket Stabat Mater Speciosa. Null, fortsatt. Dessuten en plakatopera for musikk, makrofantasi for klaver og stort symfoniorkester over Griegs Amel og gjennom Prisme en dobbeltkonsert for cello og orgasasjon. Fortsatt. Null, Lene Løken. Null. Per. Ja, så kommer det, skjønner du. For denne komposisjonen fikk han i november i år Nordisk Råds musikkpris, som ble innstiftet i 1965. Han har hatt flere tillitsverv i musikklivet og var fra 1985 til 87 konstituert professor i komposisjon ved Norges Musikkhøgskole. Ah! Da lysnet det for Per Jarle Hellevik 1, men Lene Løken 0. Så det er godt å være berømt. Er det ikke det? Det er tross alt noe. Ja, her er flotte islandske artikler, skjønner ingenting av det, men jeg vil heldur taka mer fri. Ja, det skjønner jeg. Den skjønner jeg. Skjønner du den? Ja. Men det gikk ikke. Nei. Det er etter loftet, altså. Jeg fikk det bygget i 1976-77, og det var én snekker som lavet hele greia. Det er en lytteavdeling, og så er det en magasinavdeling med masse plater, og så er det en komposisjonsavdeling der borte. Hva er det viktigste her på sitt festival? Nei, hva kan man si? Det er her borte. Det er skrivestedet. Og jeg har fått lov til å få et ståskrivebord. Jeg har alltid hatt lyst på et ståskrivebord. Og så nevnte jeg dette til min venninne Eva Berg, som er en fin skuespillerinne og var gift med Sverre Berg. Og hun sier, ja, men jeg har et ståskrivebord. Har du lyst på det? Og jeg kunne ikke tro at hun sa noe sånt. Og så rett og slett, her er det. Jeg har trukket det om og satt glass på det for å ta vare på det. Og det hjelper en som har hemoroider. Ja. Det gjelder å variere arbeidsstillingen. For at jeg satt og skrev en pianokonsert i samme stillingen, og så fløy menisken ut av kneet og sånt, så det er en del fysiske påkjenninger ved å sitte stille, og trenger ikke bare å få dem ved å fly rundt omkring i idrettssituasjoner, altså.
Altså, de fleste unge komponister i dag har jo masse computere, ikke sant? Og sitter kanskje hele tiden, og det er ikke så lurt. Vi som bruker papir og blyant, vi flytter oss fra sted til sted. Og viskelærer på alle steder. Det er kanskje det viktigste redskapet, men det sier mange. Så, og her er et lite baby Steinway, som da vi prøvde å få opp her på loftet, fordi at tre flyttebyråer nektet å flytte den, fordi at de låt den henge på disse bjelkene her, og så saget de ned trappen for å få den opp, og så sa de, dette går ikke. Og så sa jeg, unnskyld meg, men dette piano skal opp, så det er ikke, jeg mener penger, det er ikke det, det skal bare opp. Og det fjerde byrå klarte det. Så nå selges dette huset med flygel, altså, for at dette kommer aldri ut herfra. Men det er veldig godt, dette flygel. Det er mye, mye bedre enn meg, da. Ikke sant? Det er ikke så godt. Så jeg kan aldri skylle på instrumentet, for at dette instrumentet er mye bedre enn mine pianistiske evner. Og jeg kjøpte det når jeg skrev pianokonserten. Jeg er såkalt pianist, eller har vært det, og hatt kolossale komplekser med det å spille piano. Det står jo en cello her også. Ja, skal vi snakke om den kanskje? Vel. Det er mitt bi-instrument. Vi hadde en strykekvartett, og det var et orkester som kalles Bi-filharmonien. Og det er altså folk på musikkhøyskolen som spiller bi-instrumenter, som har bi-filharmonien. Og dette instrumentet er jo også veldig godt, da. Det er mye, mye bedre enn mine evner. Det er et gammelt belgisk instrument, det er veldig nydelig. Og jeg har hatt mye glede av å spille cello, men for øyeblikket er det ingen som, jeg tror det er, jeg har kanskje tre mennesker som er i live her i Norge som har hørt meg spille. Kan vi få høre? Nei. Og det var veldig morsomt, og jeg begynte da som student cello, jeg var 18 år gammel, det var alt for sent. Og jeg fikk jo de aller beste lærere. Jeg fikk sånn mestefulle teknikker til å få lærere til å begynne å snakke, i stedet for å be meg om å spille. Og når det gjelder da, denne cello-læreren som jeg hadde, så sa jeg at jeg ville altså ikke ha noen øvelser, og ikke noen sånn skala, eller noe sånt, jeg ville bare spille mesterverk. Så vi begynner med bassvittene, sa jeg. Vi begynner med det. Så nå blir vi igjen, sa jeg. Og det følte da til at min første eksamen var slik at jeg sa, nå vil jeg spille Schumanns fantasistykk, for dette er jo veldig pene. Og jeg kom da inn for denne juryen, og der setter altså Fritz Mag, som var den forrige første cellisten i Wien i filharmonien, og Jan Starken, altså en mengde andre i den kategorien, William Primrose, alle disse strykelærerne. Og jeg da spilte i der, og så så jeg opp, og så så jeg at de bare altså, var helt bleke. De hadde munnen åpen, og så sa da Jan Starken, han sa, what did you play? It was Schumanns fantasistykk, sa jeg. Og så var det en lang pause, og så sa han, that is my favorite. Hva heter den for noe? Jonas heter den. For at min mor hadde alltid lyst på flere barn, ombart, en eller annen gang, og da skulle det neste barn hete Jonas. Sånn at når jeg insisterte på å få denne kjellom til min 21-årsdag, så fikk de anledning til å kalle den Jonas. Men det er vel ikke tilfellig at den heter Jonas? Nei, det er for familienavn. Det er familienavn. Hvor langt det er det? Det er bestefaren min, da, maleren Jonas Lee, som var en norsk-amerikansk maler, som malte landskapsbilder og konstruktivistiske bilder. Vi har jo noen ting nede av ham. Men hvis vi går enda lenger tilbake til deg, så er det jo flere Jonaser i Lee-familien. Ja, det er jo den gamle, da. Så det er min tipp-oldefar. Gamle dikter. Så det er på den siden. Så på den andre siden så har man jo da Olav Anton Thommessen, som da var redaktør og grunnlegger av Tidens Tegn, og mangeårig redaktør av Verdens Gang. Mine foreldre var jo diplomater, så jeg ble dratt rundt omkring som en del av bagasjen. Rundt omkring i verden. Det var både bra og ikke bra. De skjønte oss ikke. De skjønte ikke barn.
jeg var 7-8 år gammel. Jeg ble sendt vekk til sånne strenge kostskoler, hvor de da... Det var sånne konsentrasjonsleire à la Auschwitz. The Senlac Hills. Og der var det et sånn 12-århundre borg med hemmelige passasjer. Og da delte man rom med 20 andre. Og så åpnet de vinduene, og så var det sne på sengen da man våknet. Så kom sånne stramme damer og sparket oss ut av sengen, og så skulle vi da inn i kalde dusjer, og så løpe rundt i slapsete snevær rundt football field. Er det noe rart at jeg sitter her og drikker vin og skal bare ha det godt? Ja. Jeg har vært gjennom alt det der. Jeg orker ikke noe mer av det der, altså. 3 år. Vit han treng, som vitt skal fara. Det er mangt heimhøveleg. Til narr han vært, som veit for lite, når han sit med kloke folk saman. Så det var jo greit. Men altså, i Amerika så var jo, så ble jeg sendt på en lignende skole. Vi flyttet der i 58. Da var jeg 13-12 år. 2 år etterpå så gikk jeg da på gymnas da, som var en sånn kostskole i Philadelphia utenfor. Og der fikk jeg høre Philadelphia-orkestret som et sånn slags rabiat dyr. Ja da. Vi hørte jo verdenspremiere av Sjostakovitsjs 4. symfoni, for det var jo den symfonien som ble forbudt av Stalin. Og den ble trukket tilbake i 1936. Og i Amerika ble den først spilt i 1963. Med Philadelphia Orchestra. Jeg vil høre en liten bit av det, for det er så fantastisk hvordan de spiller dette her. Skal vi se, hvor skal vi... Åh, ja, jeg vet. Det er et utrolig sted. I første sats. Det er et helt vanvittig sted i første sats, hvor han forsøker å beskrive... altså, dette er et veldig... programmatisk stykke, egentlig, og det er derfor den ble forbudt, fordi at den forklarer veldig mye av hva som var på å foregå i Stalin, Russland. Og denne trangen til industrialisering, denne trangen til modernisering, da laver han en virvelfuge, som ender da opp i et sånt kjempemaskinelt kaos. Og det er fryktelig negativ musikk. Dette var jo hvorfor denne symfonien ble stoppet, for at den er ikke noe sosialistisk oppbyggende stykke, det er et veldig destruktivt og negativt stykke, og jeg skal prøve å finne denne virvelfugen. Og da var orkestret plassert sånn at treblåserne var på den ene siden, strykerne var på den andre siden. Og da fikk man ideen om at man kunne plassere orkestret forskjellig fra den tradisjonelle, for at han hadde lavet 2 orkestret mot hverandre, og så messingen i midten. Og nå kommer da denne virvelfugen. Nå begynner det. Meningsløs kaos. Nå kommer neste stemme. Men altså, det som var tingen med Philadelphia Orkester var strykerne. Det hører man jo. Og nå kommer det neste stemmen. Det er en klangfuge. Dette er det mest avanserte stykket han skrev, altså, synes jeg. Neste stemme. Og det er en kjempefart, altså. Vi går mot fremtiden med håp. Er det håp? Er det håp her? Dette er fremskritt. Fremover!
Och så är vi under den store leders beskyttelse. Heldigvis. Och han kommer då in här med sin myndige hand. Och så leder han på denna måten. Med piss. Sånn, ja! Sånn skal det ledes! Men så detter folk av lasset. Det blir ikke fullt så heroisk som man trodde. Det blir... Men så har vi den røde stjernen som vi vil følge! Der er den! Fremtiden! Krasj! Det smalt inn i en vegg! Vi prøver å plukke oss opp. Så har vi da teknologien og fabrikkene. Det har vi i hvert fall. Fabrikkene. Og da går vi til arbeid hver dag. Og alt er som det skal være. Og hvorfor danser vi ikke litt? Litt, den er du. Og her er en liten sentimental dans. Et flott stykke. Og det var sånn musikk som formet meg da. Fordi at det er en musikk som har idé, og som bruker orkestret som et sånt ideredskap. De to tingene der var veldig, veldig avgjørende. Her var det mange skilt. Ikke sant? Det var. Så. Det var väl en fin lyd. Attack dogs. Är det så hundar? Och där kokar man. Det är Egmont. Vi snackar om Egmont. Hör du det? Han är på radion. Egmont, han holländske Egmont. Det er en fryktelig dårlig kanal. Kanal Plus. Fryktelig lente at det går an. Det er landsbylyget. Den går nå, den er veldig god. Det er kona til han der andre legen. Og de er skilt. Og de prøver å komme tilbake igjen. Og hun er ganske temperamentsfull. Jeg har sett på dette i årevis. Det er veldig godt, altså. Det er virkelig bra. Det er sånn gripende, rett og slett. Det er bare fire biologiske besteforeldre. Er du sikker på det? Jeg er et flersporig fenomen. Det er bare fire barn. Biologiske besteforeldre. Nei, det blir uansett fire par å forholde seg. Fint om det foreldre. Vi kan ikke skrive inn i loven, selv om vi kan ønske andre så mye. Vi kan heller ikke skrive. Jeg skal fortelle deg. Lateral lytting betyr at man selv velger det man har lyst til å høre på. Altså, zoonologi betyr jo da læren om lydmening. Zoonologien egentlig kom via Xenakis. Det er et forsøk på å se om musikk har meningsbærende elementer i seg. Og det tror vi at det har. Det er mange som ikke er enige med oss, men vi tror det. Og vi prøver å definere det, altså sette ord på de meningsbærende elementene som musikk har. All musikk har. For det interessante er å sammenligne musikker, ikke sant? Og man finner ut at fellesnevneren for alle musikktyper er menneske.
Og vi forbausende like. Vi har alle fem fingre, og det eneste vi har forskjellige hudfarver og forskjellige hårtyper, det og forskjellige øyefarver, ellers vi forbausende like. Og det helt utrolig hvor mye mennesker gjør av de forskjellene, i stedet for å prøve å konsentrere seg på at vi faktisk like. Det betyr ikke at vi uniforme. Når vi slipper ting i Timbuktu og i Norge, så faller det nedover. Hvis det hadde vært sånn at i Australia så falt ting oppover, og så da hadde det vært mye vanskeligere å kommunisere. Men det faktisk såpass mange ting som gjør at vi har en felles... Og når Beethoven slapp ting, så falt det nedover også. Og det jo også veldig betryggende. Dette er ikke beregnet på alle. Hvorfor skulle det det? Demokrati betyr at det er en mangfold. Demokrati betyr jo at man har forskjellige meninger om ting. Og det er det som opprettholdes. Det er ikke det at alle skal like alt, for det kalles fascisme. Åh. Og det som jeg elsker å skrive på orkester, for at jeg har en veldig polyfon innstilling til tilværelsen. Jeg synes ikke sant, så veldig mye musikk monofon, altså det en melodi og et akkompliment jeg liker å høre på til masse som foregår sammen, som kan ha noe med hverandre å gjøre, eller som kan ikke ha med hverandre å gjøre. Og det er egentlig lik samfunnet. Altså hvis det en poststreik for eksempel, så stopper ikke hele samfunnet. Mye stopper, men ikke alt. Og det er masse interessant orkestermusikk, og jeg har studert det ganske mye, så jeg har lært ganske mye fra min egen del om hvordan å orkestrere derfra. Og grisklaverkonsert, som dere vet, og blum, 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 den der. Og så... Og så tror man at det alt, men du vet at når han går det var ikke den samme, ikke sant? Så det faktisk et ganske godt stykke, altså. Det veldig godt skrevet. Den der fasongen finner man gang på gang. Og det egentlig unikt stykke hos Grieg, han skrev jo aldri noe lignende, egentlig. Dette er et veldig uvennlig nabolag. Her hilser ingen på hverandre. Og jeg har kjøpt mat i den samme forretningen i 25 år. Og man kommer inn der, og det er ikke antydning til gjenkjennelse. Og, så dette er et iskaldt nabolag. Men du vil jo ikke flytte fra vinneren på noen vis. Nei. Så vinneren er jo et godt sted å bo. Nei, men dette huset her, ikke sant? Jeg husker veldig godt når vi var og så på dette huset her, og det var jo fullstendig falleferdig da vi så på det. Og vi så at alle tingene kunne gjøres her, som jeg trengte. Så dette er en sånn liten boble i tilværelsen. Som kan... The bubble boy. The bubble boy, that's me. Jeg hadde tenkt å skrive en opera om det. Det blir ikke noe. En sånn type som hadde såpass mange problemer med sin immunforsvar, at vedkommende måtte da bo i en boble.
Men jeg tror at det kommer til å bli verre med sånne folk som ser på altså cyberspace, og vi kommer til å bli helt individuelle når vi sitter bak våre briller og seiler ut i en digital fremtid. Jeg gleder meg som et barn, jeg tenker man ikke å si et ord til noen mer igjen, men jeg mener det jo en skremmende tilværelse. Altså allerede nå begynner jo datamaskinen å kreve mer og mer oppmerksomhet på folk som til slutt så bare sitter de og fokuserer alle sine opplevelser gjennom datamaskinen og ikke med andre mennesker. Jeg har lest en artikkel til Guardian hvor de da sier at reality will be defined through the barrel of a gun. Og hvis man da sitter med sine PC-er og snakker med en eller annen lesbisk elsker i Timbuktu, så kommer det da noen med et gevær og sier give me your money or your life, og så prøver man å se på dette mennesket med gevær, og så får man det vekk ved å bare programmere det vekk. Men faktisk, det er der. Da er det virkeligheten som blir definert på den måten. Så jeg tror at egentlig dataalderen kommer til å utløse mentale sykdommer som vi ikke har sett maken til, altså. Så det er fremtiden. Vi tror at det kommer til å være redningen, men det kommer til å utløse en bølge av mentale sykdommer. Og da er dessverre kunsten altså på en måte med på det, men på en annen måte kan også være en redning. Du har jo komponert over 100 ganger i år. Ja da. Hva skal du bruke resten av livet ditt til da? Skriv mer. Nei, det kunne være morsomt å lave en slags symfoni som da består av en konsertopplevelse og en opera. Altså at man speiler første og annen sats i forskjellige forum. Så man da går i konsertsalen og hører første del, og så kanskje neste kveld går man i operan og hører andre sats. Men så kunne man også sitte og se på kvinnefengsel og bare more seg med kabel-tv og ikke gjøre noe som helst. Det er egentlig veldig fristende. Det finske kvinnefengselet kommer i kveld. Jeg gleder meg som et barn. Gud, det er så spennende. Lizzie har nettopp fått sitt eget hjem, og hun vet jo hva som hendte. Hun fikk sånne telefoner som ingen bare sånn tung pust på den andre enden. Og så løp hun ut i haven, og så var det noen der. Pang, så sluttet det. Så jeg må sitte opp klokken 2 i kveld for å finne ut hva som hendte med Lizzie. Det er egentlig like morsomt som å komponere. Ikke fullt så morsomt, men det er ikke langt unna, altså. Og så altså skal vi se hva vi finner her. Dette er også festival i Aalborg, hvor de da se på den dekningen man får i dansk presse. Sånn, her er det 4 aviser som dekker og ordentlige kritikker, og han Jens Brinker, og altså ordentlige mennesker som er interessert i hva som foregår. Og her er her var det jo til og med en liten forhåndsomtal i Aftenposten. Du kverden. Sterkest blant de nyklekkede norske verkene stod Olav Anton Thommessens vevet av stengde med suggestiv instrumentbehandling og spenningsfylte stemningskontraster føyer Thommessen en ny dimensjon til Obsfelders dyptbløyende diktroser. Hennes kjole var vevet av roser og sydd sammen med stengler. Roser fra sol, roser fra stjerner, millioner roser fra meteorer som farer feil. Over hjerter legger roseteppet seg, og det blir så varmt, og det slår så lett. En form i dette diktet, og det var for meg veldig vanskelig å finne den formen. Monodrama. Altså, når man har begynt å gi impulser til komposisjonen, så begynner komposisjonen å bli et autonomt fenomen som har sin egen vilje. Og det er mange ganger man da begynner å si, og så skal vi gjøre det, og så skal vi gjøre det, og så skal vi gjøre det, og så sier stykket på et eller annet plan nei. Og da resulterer det i writer's block.
Det er litt, litt nivst. Altså at det bare stopper, ikke sant? Og, og det er hva som hender når man prøver å tvinge komposisjonen til noe den ikke vil. Og når det begynner å skje, så må man faktisk begynne å åpne seg for andre muligheter. Plutselig så må man si, kanskje dette som jeg la opp ikke var riktig. Og så går det da noen dager, og så plutselig så står det helt klart for seg, det, der er feilen. Der er feilen. For at stykket har fått en slags vrengt tarm. At du har tatt en faktisk fullstendig feil beslutning, som har gjort at stykket har krøllet seg. Og da plutselig så blir det veldig klart at der var feilen. Ah, så retter man på det, pang, siste stykket, tusen takk siden. Og så går vi videre. Vilt stirrer han ut mot horisonten, ut mot roser, og dør. Altså, det er ingen som venter på mitt neste stykke, altså. Unntatt meg. Og deg? Du? Du!